Hallo alle sammen, i dag så blir det dessverre ikke noe vlog-video, men jeg tenkte å lage en informasjonsvideo til dere, og det at i morgen så skal jeg ned til House of Nerds for å se lanseringen på den nye musikkvideoen til gutterommet, som heter En av oss. Jeg vil ta og filme mens jeg der, så det kommer også en video ut av det. Den 18. juni så det et gigantisk stor meetup på Tusenfryd, og det mange fra Nordic Open og Nordic Screen som kommer. Og du med i Nordic Open, så det bare å ta og titte ned i beskrivelsen, så får du litt informasjon hvordan du får rabatter på inngangsbilletten til Tusenfryd. Jeg håper du kommer, for jeg skal i hvert fall dit, og muligvis, eller jeg håper på at vi ses da. Og det siste jeg har lyst til å si, det at jeg har lyst til å starte med Q&A på kanalen min, så da trenger jeg deres hjelp. Har du noe du lurer på og vil spørre, så det bare å kommentere hashtag Q&A, ditt spørsmål, så vil jeg da plukke ut muligvis ditt spørsmål. Det var alt jeg ville si i dag, så jeg håper du koser deg i det utrolig fine været, og hvis du ikke har vært ute, gå ut, for det varmt. Så snakkes vi. Ha det bra!